Sigurd, alle fotballspillere de har tenner. Men jeg går ut ifra at det en som bruker tenna I kamp. Hei og velkommen til nok en video her på Fotballskills. Jeg heter Anders Solum, og hvis du ny på kanalen, trykk på abonnentknappen med den eneste gang. Det ca. 65% av dere som ser på som ikke abonnerer, så hvis dere kan trykke på abonnentknappen med en eneste gang, så blir jeg veldig glad for det. Ja, og så må du gjerne gi videoen en like hvis du glad I Fotballskills. I dag så skal jeg teste quizzen til Knutsen Kicker, en annen YouTuber som lager fotball på norsk. Han har lagt ut tre forskjellige quizzer, blant annet en emoji-quiz og en fotball-quiz, ja, litt forskjellig. VM-quiz, tror jeg det var. Det blir I tillegg giveaway I løpet av videoen, så da må du bare følge godt med, og denne gangen så kan dere vinne en caps. Jeg har fått nye capser på lagret, så de går an å kjøpe noe faktisk, reklame for det, så hvis du ikke vinner, så kan du... Så hvis du ikke vinner I giveaway, så kan du bare gå inn og kjøpe en, det det enkleste. Så en sånn caps, pluss en trikseball, det premien I dag, ikke sant? Da jeg funnet fram den første fotballquizen til Knutsen Kicker, og den heter fotballquiz pluss emoji quiz. Så jeg tror, jeg skal ikke ta alle spørsmålene I hver video, for jeg tenker at dere kan heller gå inn og se resten av videoen. Hvor mange lag har vunnet Premier League? Det A? Ok, hvor mange lag har vunnet Premier League? 5, 6 eller 7? Jeg tror... Neida, jeg vet at det 7, jeg ganske sikker på det, men hvilke lag det? Det United, det City, det Leicester, det Chelsea, det Blackburn, det Arsenal, og det Liverpool. 7 lag. Skal vi se om det riktig. 7 lag har vunnet. Yes, ramser du det opp da? Nei, ramser ikke opp. Ja, nå har jeg allerede svart på det da. Så det jo selvfølgelig Everton. Og det var riktig. Kom igjen da, litt vanskeligere Sigurd. Ble det første fotball-VM I spill? Kom igjen da. Det jo... Ja, dere kan jo få gjette dere som ser på. 1950, 1970 eller 1930. Jeg tror jeg hatt det spørsmålet I fotballquiz tidligere, så det derfor jeg vet det. Men jeg tror jeg hadde visst uansett. Riktig svar C, 1930. Det 1930? Riktig svar Tenk om det feil. 1930. Det var tre spørsmål. Vi tar... Ja, snart 100 år siden. Vi tar en til. Hva heter kampen mellom Barcelona og... Nei, kom igjen da, Sigurd. Litt vanskeligere. La derby. Det I hvert fall ikke. Hvem tror dere det A, B eller C? Det selvfølgelig A. El Clasico. Det for lett, Sigurd. Ok, vi tar en til da. Jeg tror han har 10 spørsmål, så da kan dere gå inn og se de 5 andre. Nei, kom igjen da. La Liga. Ok, her første emoji-quizen hans. Det en fotball, det en gammel dame. Det en gamle dame som spiller I hvite og sorte drakter. Kan det være Juventus? Kan det være Juventus? Svaret Juventus. Yes, det det. Det tror jeg veldig mange visste. Ja, det kunne vi. Blackburn. Det tror jeg hatt selv flere ganger. Blackburn, ja. Helt riktig. Det visste jeg. Sigurd, alle fotballspillere de har tenner. Men jeg går ut ifra at en som bruker tenna I kamp, nemlig Suarez. Luis Suarez, riktig. En ball, en skje og en, et hav. Kan det være Chelsea? Chelsea? Det Chelsea? Yeah. Det Chelsea. Chelsea. En maur, en... Hva det for noe? I hvert fall en gris, og kanskje han tar det opp på skjermen. Der kommer det, vet du. En maur, et ettal, en gris og en mann. Det Antoni Griezmann. Antoni Griezmann. Antoine Griezmann. Ja. Yes. Det var emoji-quizzen og fotball-quiz til Sigurd. Jeg klarte vel full pott på de der.
Som sagt, det var fem spørsmål til. Jeg tror de var kanskje litt vanskeligere, så klikk dere inn på Knudsen Kicker og se resten av videoen. Der, vet du, der har vi quizen. Premier League. Ok, første spørsmål. Når var den første sesongen i Premier League? Fordi det bytta jo navn, vet du. Premier League, var det A, 91 og 92? Jeg tror det var B, 92-93. Yes, var det det? Riktig svar er B. Yes. Det var rett. Ja. Det var ikke Arsenal, ikke Liverpool, det må være United. Manchester United var riktig, ja. Og så spørsmål 3. Er kun ett lag i Premier League som har spilt en hel sesong uten å tape en EM? Dette vet jeg faktisk ikke, så jeg får bare tippe. Ellers er det lurespørsmål. Kan det være, nei, det er ikke Chelsea. Kan det være Arsenal da? Er det lurespørsmål? City eller Arsenal? Hva tror dere? Nei, jeg går for Arsenal, det. Jeg tror han finter litt. Men de hadde jo veldig mye oppført det, da. Så, men nå... Jeg tror det er Arsenal. Se. Yes! Var Arsenal. Og bare flaks. 100 poeng på en sesong. Hvilket lag er det? Er det A, Liverpool? Liverpool, City eller United. Her tror jeg han har litt sitt favorittlag i fokus, så jeg vil si Manchester City. Jeg tror de klarte 100 poeng. Liverpool har jo vært nærme, United har ikke vært nærme, tror jeg. Ja, så City var riktig. Det er kun ett lag som har vunnet bare én kamp og én sesong. Det her har jeg ikke peiling på. Jeg bare tipper C, da. Derby. Kan det være derby, da? Altså, de vant kun én kamp av derby. Ja. Riktig. Neste spørsmål, Sigurd. Og så spørsmål 6. Hvilken spiller Flest hat-tricks? Er det Wayne Rooney, Aguero eller Alan Shearer? Nå har du tatt veldig mye City-greier, da. Så det er jo litt rart hvis du skulle ta City igjen. Jeg svarer Alan Shearer. Det var nok en City. Se hvor fornøyd han er, da. Nok en City-spiller. Resten av den quizen kan dere også se på Knudsen Kicker. Han hadde en siste, hadde han ikke det? Hva var det, da? VM-quiz. Fotball-VM-quiz. Skal vi se hva spørsmålet han har mekka her, da. Det er et veldig enkelt quiz-spørsmål som veldig mange bruker. Hva tror dere? Tror dere det er Brasil? Tror dere det er Uruguay? Eller England? Og riktig svar er selvfølgelig Uruguay. Ok, spørsmål nummer 3. Flest mål i ett VM? Nei. Nei, jeg vil si Just. Jeg sier C, Fontaine. Ja, men hvor mange mål var det, da? Her håper jeg du har et oppfølgingsspørsmål, Sigurd. Ellers så burde du jo komme med den informasjonen. Kanskje det blir neste spørsmål. Ja, det ble det faktisk. På 6 kamper. Jeg tror han bare har spilt etter VM. Jeg sier 13, jeg. Riktig svar er vanvittig. 13 mål på 6 kamper, helt vilt. Spørsmål nummer 5. Hvor skal det neste VM-et spilles? Det var jo vanskelig. Hvor skal neste VM spilles? Spania, Frankrike eller Qatar? Og det skal spilles i... Ja, dere skal få litt tid. Er det A? Er det Spania? Frankrike? Qatar. Qatar. Qatar er riktig. Ja. Da tror jeg vi bare stopper der, og så var det gøy å være med på Knudsen Kicker sin fotballquiz. Det var noen vanskelige spørsmål, og jeg tror selvfølgelig, nå tok jeg de første spørsmålene, og etter hvert i fotballquizen så blir det litt vanskeligere. Så gå inn og så sjekk ut de videoene hvis du liker fotballquiz. Ja. Nå skal vi ta en kjapp giveaway, og ikke skriv i kommentarfeltet at du har lyst på giveaway eller har lyst på caps. Bare skriv hva du har lyst til å se i neste video. Sånn som, kan du ikke lage mer av det, ikke sant? Da er du med å vinne i trekninga av en caps.
trekker ut en heldig vinner. Og så ikke noe krav, men i videoen en like veldig gjerne, ikke sant? Da avslutter jeg med å si at der er det en ny video, der er det en ny video. Sjekk ut en av de, og så ses vi neste. Ha det bra!